Da ønsker vi hjertelig velkommen til Nussir ASA sitt første skikkelige åpne møte i Hammerfest. Og det er da åpent både hjemme, her på Scandic, og det er også åpent ute hjemme hos dere, som følger med på i Finnmark sin streaming. Og så er det veldig ok for oss å endelig komme fram til et åpent møte etter at vi i mange år har hatt tilsvarende aktivitet i gamle Kvalsund kommune, og at vi nå da er i den nye storkommunen og tar med oss den tradisjonen fra Kvalsund til å møte folk. Og så er det en viktig beskjed, og det er at med dette møtet så ønsker vi å skape engasjement. Vi ønsker ikke at folk skal bli veldig positive til gruvedrift, hvis de ikke ønsker det, men vi ønsker å skape engasjement og fokus på kunnskap om gruvedrift og konsekvensene av gruvedrift. Og for å få til engasjement så er det veldig bra hvis dere er aktive med å stille spørsmål, enten i salen eller via streaminga. Og så skal vi engasjere oss og svare opp, og så får vi en god dialog på det. Mitt navn er Øystein Russfeldt. Jeg er leder av Nussir ASA gjennom noen år nå. Og jeg tenkte jeg skulle gi ordet til to stykker som har lyst til å si noe innledningsvis, som da har bodd og oppholdt seg lengre i Hammerfest og Kvalsund enn det jeg har gjort, og kan si noe ord fra politikken og fra næringslivet, og hvordan de ser på den kommende etableringen. Så kommer vi tilbake fra Nussir etterpå. Og da tenkte jeg kunne la ordet gå først til varaordfører, og så vil jeg også få lov å hilse på at vi har stortingspolitikere med oss i salen. Det er veldig hyggelig med engasjement på høyt nivå. Men varaordfører Terje, vær så god. Takk for det. Mitt navn er altså da Terje Wikstrøm. Jeg var varaordfører i Hammerfest kommune i dag, og så var jeg ordfører i tidligere Kvalsund kommune. Jeg hadde lyst til å ha en liten hit i dag. Det som... Er det lyd på den? Ja. Det som... Og jeg har sagt det her ganske mange ganger før, men da gjerne på folkemøter avholdt i gamle Kvalsund kommune. For øvrig så ville det ha vært stinn brakke på folkemøtene i Kvalsund, for det har vi gode erfaringer med. Og det tror jeg Øystein kan skrive under på. Vi skal tilbake noen år. Det her har kanskje mange av dere hørt. Men den politiske og den prosessen til Øystein og Nussir startet jo for mange år siden. Særlig i perioden 2010 til 2012 var det veldig stor aktivitet knyttet til folkemøter i Kvalsund. Og vi var den gangen så heldige at vi hadde en, la oss nå kalle det ekspert på det med sjødeponi. Han kom vel da fra Sintef eller Veritas, hvis jeg husker det riktig, som jeg tror faktisk mange var skeptiske til sjødeponiet den gangen, men jeg tror at det var det som gjorde at man bikket over til å lande på et sjødeponi i Nussir-prosjektet i Kvalsund. Det man skal huske, og det her er viktig for meg å si, som gammel kvalsundværing, selv om jeg egentlig ikke er født i Kvalsund. Det at Kvalsund, altså tidligere Kvalsund-samfunn, er positiv knyttet til gruvedrift, det er nok ingen tilfeldighet. Hvis vi ser på historikken i Kvalsund, første gruven kom på slutten av 1800-tallet, begynnelsen av 1900-tallet, i Vesterdal gruve i Nevefjord. Og det har vært spredt gruvevirksomhet i Kvalsund over flere år. Alle kjenner til Folldal på 70-tallet, men det betyr at mange av dem som bor i Kvalsund i dag, av selv min generasjon og eldre, har et aktivt forhold til gruvedrift, og de ringvirkningene som det den gangen ga, og som vi håper på nytt skal gi Kvalsund som samfunn og Hammerfest som ny kommune. Så jeg tenker det er litt underkommunisert i denne debatten, men eller så langt, men jeg tenker at det er svært viktig for den kulturelle og samfunnsmessige aksepten i dag er viktig, uansett hvilken industrietablering det er.
Så det viktig. Og så har vi nå videreført det i Hammerfest kommune. Jeg tror ikke vi skal pynte på sannheten og si at skepsisen større her enn man var i tidligere Kvalsund. Det skal vi leve med, men det i hvert fall litt av bakgrunnen for de beslutninger som ble gjort tilbake i 2012 i Kvalsund. Der var en enstemmighet i forhold til gruvedrifta, dog ikke enstemmighet i forhold til deponiløsning. Så der ligger den forankringen som gjort tilbake i 2012. For Hammerfest kommunes del så det gjort en del nye Hammerfest, en del politiske beslutninger som støtter opp under dette prosjektet. Det var en innledning som jeg hadde lyst til å si i forhold til den historikken, for den går, det tross alt han har fightet noen år, eller Nussir har fightet noen år, som ligger på den aksepten i samfunnet. License to operate snakker man mye om i olje- og gassnæringen, og det litt sånn i denne sammenhengen da. Men her har vi ikke nødvendigvis 100% støtte for prosjektene, men solid forankret i gamle Kvalsund. Det i hvert fall ingen tvil om. Så jeg takker meg for meg med de ordene, og så det du som presenterer Espen, eller? Ja, takk. Takk for det, Terje. Og takk for tilbakeblikket i tid. 12 år for min del, så det baller jo på seg noen år man skal starte opp ny virksomhet. Og kanskje det sånn det må være for at prosessene skal bli grundig nok. I alle fall så vi jo kommet så langt at det nærmer seg utbygging, og da det ganske mange aktører og firmaer som skal i sving. Og det som vi har et ansvar for, og det som folk vil følge med oss på, jo om vi da i stand til å stå ved vårt løfte opprinnelig på at vi skal klare å engasjere næringslivet i Finnmark og i lokalsamfunnet. Og det et av de store, sentrale løftene. Og vi har jo hatt en sterk dialog og samarbeid de siste par årene med Hammerfest Næringsforening, som også har dratt på næringsforeningene fra ellers i Finnmark på tema som går på industri og gruvedrift. Så Hammerfest Næringsforening, hvis dere har lyst til å si noen ord om prosjektet, så hjertelig velkommen. Du vel kjent der, Espen. Takk for det, Øystein. Skal bare begynne med å si at jeg jo ikke en gammel kvalsundværing, jeg ikke engang en gammel hammerfesting. Så når jeg kom hit i 95, det husker jeg enda, det var det 2 bygg som ble ført opp i Hammerfest. En enebolig og en garasje. Det var det som var. Og det man har sett i Hammerfest-samfunnet etter at Snøhvit kom, og det som gjorde at jeg og kanskje mange med meg sa ut at her kan vi jo tenke oss å bli, og her kan vi tenke oss å bygge og bo. Jeg tror det litt av det samme vi skal se kommer til å skje i Kvalsund også når Nussir nå setter i gang. Du får den motoren i gang i et lokalsamfunn som gir arbeidsplasser og utvikling. Og for næringsforeningen så har det jo vært at det her om å skape ringvirkninger, det om å få at små bedrifter får oppdrag, at vi får de tingene som skjer rundt selve Nussir-etableringen. Og da har vi trua på. Sånn som vi ser det her, så det både et industriprosjekt, men ikke minst et miljøprosjekt. Det går like mye på det at vi skal bidra til et grønt skifte, som vi ser Hammerfest på full fart inn i. Vi har nye prosjekter som skal bruke gassen fra Barentshavet til å lage fremtidens drivstoff for å gjøre omstillingen mulig. Og der på lik linje med det, så også Nussir en viktig bidragsyter i det. Og for oss det litt sånn som også Terje var inne på, at når du har fått lov, så kan du gjøre det. Tillatelsene der nå. Det lov å sette i gang, og vi forholder oss til det her, og vi prøver å være mest mulig faktabasert i hvordan vi tenker rundt det her. Og jeg tror næringslivet også har bekymringer mot deponi. Kommer det til å ha noen langtidseffekter vi ikke ser nå? Men vi kan ikke gjøre noe annet enn å stole på at det har gjort gode vurderinger, og vi vet jo også at det markedet som Øystein og Alexander skal ut i, kommer ut til å vurdere om de klarer å oppfylle forpliktelsene sine på miljø. Så det her henger sammen, sånn som vi tenker næringsmessig. Jeg skal gå litt tilbake til 28. mai 2019. Da hadde vi første store samlinger rundt Nussir og næringslivet i regionen. Da hadde vi over 130 stykker samlet på Lille Skaidi hotell. Det har aldri vært så mange der. Som alle kom fra hele Nord-Norge og Nordkalotten for å få vite mer om det prosjektet.
Og det var småbedrifter. Det var båt og motor fra Rypefjord, det var entreprenører fra Alta, det var gamle gruveleverandører fra Sør-Varanger, som alle var samlet fordi at de så at dette var mulig ny industriskaping. Så vi ser også at dette bidrar til ringvirkninger. Og så hører vi jo i sentralmedia at dette er ikke sånn som skjer. Det kommer til å bli pendling inn, og det kommer til å være de multinasjonale store konsernene som får oppdragene her. Og det mener vi er feil. Hvert år så lages det en levert-rapport som viser hva lokalt næringsliv leverer rundt olje- og gassindustrien i Nord-Norge. Bare her i Hammerfest 1,9 milliarder i 2019. Det er helt eventyrlige beløp. Og det er småbedrifter som leverer kjettingstumper, som leverer HMS-tjenester, som leverer alt som trengs av vanlige industriprodukter. Det er ikke de spesialiserte store. Det er de vanlige hammerfestingene som går hjem og har til det de trenger. De kan bygge de husene, de kan satse på det livet de vil, basert på den verdiskapningen her. Og det er det samme som vi egentlig tenker også at Nussir får til. Og så handler det om legitimitet. Når vi snakker med Nussir, så ser vi jo det at det er stor interesse for å gjøre ting og få lokale ringvirkninger. Sammen med dem og ProBarents lager vi nå et leverandørutviklingsprogram som gjør at lokalbedrifter skal kunne kvalifisere seg til gruveindustrien. Det er nytt. Både i Hammerfest, i Alta-regionen har de litt mer, men det er også nytt for veldig mange bedrifter i områdene her. Og da handler det om den legitimiteten, det å føle at de kommer hit og de blir en av oss. Og det har vi trua på også skjer rundt Nussir. Så fra vårt ståsted så er dette en del av en grønn omstilling, og det er en viktig del av det å skape levedyktige lokalsamfunn i Finnmark, som ikke skal trenge statlige subsidier, som ikke skal trenge nye kriseordninger år etter år, men der vi lever av å produsere produkter som verden vil ha, og vi gjør det for at vi har naturressursene her. Og det mener vi er riktig, og det er vi veldig glad for å kunne få være med og bidra til. Takk for meg. Tusen takk, Espen. Utrolig viktig partnerskap for oss, både å bli tatt imot av næringsforeningen på en veldig solid måte. Næringsforeningen har stått veldig på og hjulpet til å åpne opp dører for oss. Og det betyr at jo mer dere står på og hjelper til å åpne dører, jo sterkere blir vi påminnet forpliktelsen når den dagen er der og vi da skal velge leverandører. Kanskje ikke bare det at vi skal velge leverandører, men vi skal kanskje også velge måten vi inviterer til anbudskonkurranser på. At de tilpasses det som er næringsmiljøet i Hammerfest og i Vest-Finnmark. Dele opp sånne passende størrelser på kontraktene, sånn at det høver. Og den dialogen tror jeg kommer til å bli veldig åpen og tett med bedriftene i nærområdet, og selvfølgelig da gjennom en aktiv næringsforening. Og så er det jo sånn at det kan hende at noen oppdrag også faller litt utenfor Hammerfest, og da har vi jo da kontakt med næringsforeningene både i Kirkenes og Alta, og kanskje da på til kommer noen fra Troms, og det et nordnorsk industrieventyr er jo det som på en måte er målsettingen. Og så tenkte jeg skulle da fortelle litt om Nussir, hvorfor vi er i det store og det hele. Litt det som varaordføreren Terje var inne på, denne tidslinja fram til der vi er i dag, og hva vi holder på med nå, og hva som skjer. Men vi skal ikke bruke alt for mye tid på det, fordi vi har fått med oss noen dyktige personer i dag som skal fortelle mye mer konkret om hva er det nå som skjer når utbyggingen starter. Og vi har også fått med oss veldig flinke folk på det som går på deponi, og da er det en stor anledning nå til oss å grave og spørre om hva er faktakunnskapen om sjødeponi i Norge. Det er sånn at vi skal vise fram organisasjonen vår, og litt tilbake i tid så var det veldig enkelt. Og jeg husker at av alle de her gangene jeg har presentert selskapet de siste 12 årene siden 1. mai 2009, så jeg tror jeg har presentert selskapet kanskje 200 ganger sånn, cirka, rundt omkring i
i Nord-Norge, Norge og litt i utlandet, så hadde jeg en vane at jeg sa at vi i Nussir. Men det var jo ikke helt sant, for det var jo bare jeg som da var heltidsengasjert. Så det var jo litt mer sånn som han lensmann på Indre Finnmark, det var jeg. Men heldigvis så har jo den tida tatt slutt, så det jeg tenkte å bare gjøre nå var å bla dere gjennom hvem Nussir i dag. Vi er jo ikke bare liksom et selskap med et sånt nisifra organisasjonsnummer. Vi er mennesker som kommer fra forskjellige plasser i landet, som er på vei oppover til Vest-Finnmark, og som har sine bakgrunner, og det ufarliggjør oss litt. Vi er altså ikke et selskap fra Asia eller fjerne strøk som kommer for å grovt forsyne oss av naturressursene og stikke av. Så hvis vi presenterer gjengen, skal jeg ikke presentere meg selv, annet enn at det står feil her med hvor lenge jeg har vært i bransjen, i industrien. Jeg har da nå 33 år på baken i bergindustrien og smeltverksindustrien i Norge. Og så har jeg jobbet som skiftarbeider litt før det også da i Rana. Blant annet hos Rana Gruber, som er en viktig bedrift i Rana, og som LNS styrer med i dag. For ikke så veldig lenge siden så fikk jeg da med meg nummer 2, som er en Alexander, som er med oss i salen her i dag. Finansgeniet vårt, med en veldig solid bakgrunn fra mange land ute i verden, og også bakgrunn fra Alta, oppvokst og født i Alta, og har vært gjennom et løp med North Energy i sin tid. Og nå er det da ikke olje og gass, men mineraler og metaller. Og så for noen uker siden, eller kanskje en halvannen måned siden, så begynte han Odd Henning i selskapet, som da ansvarlig for alt som skal skje over jord. Bygging av verket, infrastruktur, energiforsyning osv. osv. Og det som er kjekt med det, det er jo både at jeg vet utmerket godt hvem Odd Henning er gjennom mange år. Vi har jobbet til dels samme plassene. Og det er en av de få personene i landet som har vært med og bygd 2 tilsvarende prosessanlegg tidligere i Norge på Hustad og på Drag i Tysfjord. Så det er utrolig verdifull kompetanse, og veldig hyggelig når sånne folk da sier ja takk, og det var sent på nyttårsaften at han meldte at han blir med over til Nussir. Så det er en ekstra fin kveld på nyttårsaften. Odd Henning er også i salen og skal fortelle litt om det som nå skal skje i de nærmeste uken når da startskuddet går. Og så for veldig kort tid siden, så kort tid siden at Ørjan fortsatt sliter med å jobbe seg gjennom oppsigelsestida hos den forrige arbeidsgiveren. Men om kort tid så er da Ørjan gruvesjef hos oss. Han er i salen, har gjemt seg litt sånn bak her. Og er da permanent hos oss fra 1. august. Og også med en fantastisk solid bakgrunn. Både det her med at man er solid, begge føttene plantet på bakken, som er bra. Men også en erfaring fra Kirkenes, Sydvranger, fra Store Norske, fra Australia, fra Hammerfall Dolomit, og nå fra Rana Gruber, hvor han da faktisk jobber for vår framtidige gruveoperatør, LNS. Så det er et lite og tett kollegium i bransjen. Men det betyr at vi har fått, med de 2, Odd Henning og Ørjan, så har vi fått kanskje 2 av blant de dyktigste i landet på sine fagfelt, til å være med og bygge det mest moderne gruveanlegget i Norge da, i Repparfjord. Og så har vi fått inn gruveøkonom, Livia Kugapi, som da dere hører på etternavnet er fra Estland, og som da har fartstid både i Elkem og Sydvranger. Og det kan røpes at det er nært relatert til Ørjan. De er da ansatt samtidig, og de er partnere. Og det betyr også at det er de første som nå straks kommer opp med familien sin, med barn, og skal bosette seg i Kvalsund. Og
Og det var ganske viktig for oss når vi kom fram til denne posisjonen, å besette den med Ørjan som gruvesjef, Livia som gruveøkonom. Og da det også å være en del av lokalsamfunnet og vise veien for alle de 100, 200, 300 personene som etter hvert kommer, at vi ønsker å plassere oss i lokalsamfunnet. Så her må det bygges boliger ut av, jeg holdt på å si ut av helsike, men det ikke bra å si det på skjerm. Og så har vi Astrid, som også med i salen her nå, og som da for ca. 2 uker siden var ferdig utdannet fra NTNU på Berg. Og som, det heter jo ikke Berg nå lenger. Hva det heter Astrid? Tekniske geofag. Og som da blir trainee hos oss i et lite år, og skal også være trainee hos Stjernøya. Og så håper vi da at det blir såpass kult at etter trainee-perioden at vi da får Astrid med på teamet, om det nå blir hos oss eller Stjernøy. Det jo begge viktige arbeidsplasser i Finnmark. Det betyr også at vi får veldig oppdatert ung kompetanse. Og legger vi merke til at vi ikke bare noe gamle gubb på 50 år som skal holde på med disse tingene. Og det også veldig positivt. Og så har vi en del folk som da veldig tett knyttet til oss, som ikke da ansatt, men som da har vært med i prosjektet lenge, og som da leverer tjenester. Dette da han Helge. Tilfeldigvis så har jeg et etternavn som kan tyde på at jeg og Helge har felles foreldre, og det har vi. Han Helge litt yngre enn meg da, men vi har vært antagelig genetiske årsaker, så vi har vært i den samme bransjen, på de samme bedriftene. Helge da, har etablert sitt eget firma for en del år siden og leverer da tjenester til industrien. Og så tror jeg må nevnes at helt nylig så har han sammen med 2 andre da for første gang på flere tiår oppdatert læreverket i Norge for de som skal utdanne seg innenfor bergfag på HMS, og da skrevet bok om HMS i bergindustrien. Så det også utrolig viktig kompetanse som vi kan få levert til prosjektet. Og så da Arnstein med oss her i dag. Og Arnstein har jo litt spesielt forhold til. Vi har møttes gjennom alle de her 33 årene i de forskjellige bedriftene. Og Arnstein ørlitt grann voksnere enn meg, noen få år flere på baken, og har vært i hovedsak i arbeid på miljøsida i alle de store norske bergverkene, og da hadde ansvaret for flere sjødeponi på det praktiske plan, på alt det som skjer, hva fakta, hva det som, hvordan driver man sjødeponi, enn noen annen person i Norge, og kanskje mer enn noen annen person i verden, i og med at Norge en litt sånn spesialist på sjødeponi. Så hvis det noe man skal spørre om, hva det faktisk som foregår i et sjødeponi, hva realitetene, for det jo påvirkning på miljøet, og hva ting som kanskje egentlig ikke så korrekt gjengitt. Og da kan Arnstein bidra til å oppklare det. Så vi håper at han får mange og gode spørsmål, og han får det viktigste og tyngste innlegget her i kveld. Arnstein jo blitt pensjonist, men det varte jo ikke så lenge før vi spurte om han kan være tilgjengelig for oss, spesielt i sånne forhold sånn som nå, med å bidra til en god kommunikasjon og være tilgjengelig for dem som lurer på det her med sjødeponi. Så kan de snakke med noen som da har veldig god peiling. Og så det han Frode, som ikke ble med oss i dag, men som stadig innom og kommer til å se mye her oppe. Og vi har vel stort sett tilgang på nesten all hans tid, og det det elektro og automasjon. Dere kan jo tenke dere et splitter nytt verk, moderne tid, prosessindustri i Norge, så automasjon ekstremt viktig for oss å bygge et moderne anlegg. Og elektro, vi skal da elektrifisere alt, og da bli et av de forhåpentligvis kanskje det første anlegget i verden som ikke har CO2-utslipp. Og han har en viktig nøkkelrolle. Kjell han har også fått litt hvit farge i skjegget,
Og Kjell er viktig, og han er da vår seniorgeolog. Han var den som fant Nussir-forekomsten, og som egentlig da er årsaken til at vi er samlet her i kveld og har dette temaet. Og han fant forekomsten i 1979 som student. Nå er han jo litt voksnere enn da han var student, men han har hengt med hele veien, og selvfølgelig den som kan mer enn noen annen om geologien og Nussir-forekomsten i Repparfjord. Så det er Jonas, som er ressursgeolog, og som er med på å modellere forekomsten, sånn at vi da kan se i 3D på hva som skjer under bakken, for det er ikke så lett å se når man står oppå bakken. Og så har vi nylig fått inn fra Sveko, Torbjørn, som da er utrolig erfaren på det praktiske rundt å plassere anleggene på det som kalles for civil works, altså infrastruktur, og har jobbet mye med det innenfor tilsvarende bransjer sørpå i Norge. Og så er det Håkon, som da er en person som har vært med å designe og tegne inn tilsvarende anlegg, både på Hustad og på Drag i Tysfjord, og som skal jobbe sammen med Odd Henning på å lage underlaget for entreprenører og tilbudsgivere. Og så er det en liten sånn historie, og nå er det altså ikke Nussir ASA oppi hjørnet, men det her er Natur og Ungdom, og tatt med et bilde fra sjefen i Natur og Ungdom. Og før Therese så var det Gaute, som vi også hadde mye kontakt med. Det som er viktig for oss å si om forholdet til Natur og Ungdom og Naturvernforbundet og andre organisasjoner som har en rolle i samfunnet, nemlig å pushe både politikere og pushe oss og til å gjøre de aller beste valgene i forhold til miljø, så er det viktig for oss å si at vi har all mulig respekt for roller som Natur og Ungdom innehar, og selvfølgelig også for roller som sjefen i Natur og Ungdom har, Therese. Og vi aksepterer deres agenda og deres kamp. Og vi ser jo også at det har en nytteverdi i forhold til at industrien ikke bare kan skjule seg og holde på med det de har lyst til, og gjøre til litt sånn billig og enkelt. Så at det som er viktig å si, at vi ønsker at Natur og Ungdom, fra dere som er i lokalsamfunnet, som er innom og hilser på dem, eller som er for eller mot gruvedrift, og tenker på dem på samme måte som vi tenker på oss, at vi er aktører. Alle ønsker jo å få til noe som er bra, og vi har litt forskjellig ståsted som vi ser det hele ifra. Men det er ikke sånn at det er bra for oss hvis noen sier noe stygt om Natur og Ungdom, eller at vi skal prøve å rakke ned på hverandre, for det er ikke det det handler om. Det handler om å få til en best mulig kommunikasjon fra Natur og Ungdom, mellom oss, og at vi både lytter til det de har å si, gjerne lytter til det vi har å si, og så kan man liksom gjøre seg opp meninger om hvor ligger det man selv ønsker å ta inn over seg og ha et standpunkt til. Så det er liksom viktig for oss å fortelle at vi ønsker ikke at det skal bli sett på som en konflikt mellom oss, men at det skal heller ses på at vi jobber da fra forskjellig ståsted for å komme fram til et samfunn som er bra å leve i, og som da får fokus på miljø, og også får forsyning av de metallene og mineralene som brukes. Så jeg tror kanskje vi sier sånn nok om det foreløpig, og så slipper til Odd Henning til å fortelle litt hva skjer nå i utbygginga. Når blir det utbygging, og hvordan kommer det til å foregå? Navnet mitt er Odd Henning Groven, og jeg er ansatt som prosjektleder for utbygging av Nussir. Trenger vel ikke si så veldig mye om meg selv, i og med at Øystein har tatt den runden, men jeg har jobbet over 30 år i industrien, og veldig lang tid innenfor mineralprosessindustri, både på Hustad Marmor og på The Quartz Corp på Drag i Tysfjord.
ellers generell bakgrunn fra industrien. Jeg ble jo ansatt 1. april, men jeg har jo kjent prosjektet helt siden Øystein startet dette her for 12 år siden. Og har vært med sånn delvis i prosjektet tidligere, så jeg kjenner prosjektet godt. Jeg skal ta dere litt gjennom det vi skal i gang med. Hvis vi hadde hatt den presentasjonen her for 2-3 måneder siden, så hadde det nok ikke vært det bildet her vi viste. Da hadde det nok vært gamle anlegget på Øyen, Folldal Verk. Det ble jo besluttet i påsketider at vi skulle gå først inn for Markopnes. Så vi har jo hatt en hektisk periode nå for å prosjektere og kunne komme oss i posisjon til å ikke tape noe tid i forhold til tidsplaner når vi hadde tenkt å starte opp Nussir. Ja, hvis du ser på det kartet her, så jo dette reguleringsplaner fra kommunen. Det området som regulert til industri. Nussir har jo fått den sørligste delen av området, som vi nå i gang med. Vi må jo kjøre en detaljreguleringsplan for området før vi kan gjøre ferdig utbygginga sånn som vi ser den for oss. Det vi kan gjøre å bruke reguleringsplaner slik som må ligge i dag, og forholde oss til den. Og vi har da satt i gang den prosessen med en byggesøknad som innsendt til kommunen for å starte opparbeidelsen av grunnarbeidet på området her. Når vår detaljreguleringsplan ferdig om 6-12 måneder, så kan vi gå i gang med neste fase av prosjektet, da, som blant annet går på utfylling av sjø og litt mer utsprenging. Det som skal skje på anlegget her, da, det hvis du ser på det store bildet her, da, så kjenner jeg igjen den tomta her, den sørlige tomta. Nussir-forekomsten ligger jo inne i området her. Så en av de store fordelene med å gå til Markopnes at vi mye kortere avstand inn til Nussir-forekomsten. Vi skal ha et tunnelpåslag som går under riksveien her, med transportbånd inn til gruva. Vi skal jo ta ut både malm og gråberg. Det jo ikke bare kobbermalm vi skal ta ut, det jo mye tunneler som skal lages for å kunne komme til malmen. Så det transportbåndet her, det skal ta ut både malmen og gråberget. I tillegg så jo dette selvfølgelig en så stor tunnel at anleggsmaskiner og det vi trenger av utstyr inn i gruva skal gå i samme tunnelen. Vi tar da ut malmen og lagrer den på et lagerområde, før den da går inn til prosessanlegget. Vi tar gråberget ut på samme transportbånd og lagrer den i et annet område på lagerområdet vårt. Når vi tar malmen inn til prosessanlegget, så blir den prosessert. Og det da i prinsippet 2 ting som kommer ut av prosessanlegget. Det ferdig kobberkonsentrat, som blir lagret i siloer inne i anlegget, før det blir lastet på transportbånd, ut på kai og ombord i båt. Det andre som kommer ut av prosessanlegget, det avgangsmassene som skal deponeres i deponiet i fjorden. Det går via et fortykkerbasseng, som har til hensikt å oppkonsentrere konsentratet og resirkulere vannet. Vi bruker jo 600 kubikkmeter i timen med vann, hvorav vi får 400 kubikkmeter fra fortykkerbassenget, som vi resirkulerer, og vi bruker 200 kubikkmeter med ferskvann. Gråberget det blir lagret her, og det gir oss jo flere muligheter. Da. Vi kan ta det via et knuse- og sikteanlegg og lage grusfraksjoner til salg lokalt, eller vi kan ta det på båt og skipe det til andre kunder.
I området her så skal LNS ha ca. 5000 kvadratmeter med oppstillingsplass for verksted, lager, kontor og parkeringsplasser for anleggsmaskiner. På området her så skal vi lage et riggområde for verksted, kantine, overnatting og kontor. Så det i prinsippet, ja nå fikk det feil vei. Det i prinsippet det som, sånn som layouten og masterplaner over anlegget. Så kommer vi jo til den prosessen vi skal inn i nå med anskaffelser. Og der kommer vi til å kjøre dette her med forskjellige prosesser. Noen innkjøp kommer Nussir til å gjøre selv direkte med leverandører. Andre innkjøp kommer til å gå via større EPCM-kontraktører. Slik som bygg for eksempel, så kommer vi til å sette vekk det til en byggentreprenør som da igjen har underleverandører på for eksempel kran og porter og så videre. Og så vil det da bli behov for site-service etter hvert som vi kommer ut i prosjektet. Så anskaffelsesrundene som vi kommer til å kjøre, de gjør vi jo i tett samarbeid med Hammerfest Næringsforum, som er blitt presentert tidligere her, og gjennom Pro Barents. Vi har jo allerede hatt et godt samarbeid med dem, og alle forespørslene kommer til å bli annonsert via Pro Barents. Og det kommer til å bli avholdt informasjonsmøter som dette og befaringer på anlegget i forbindelse med anbudsprosesser. Og vi kommer til å, som det ble sagt tidligere, så kommer vi til å ha høy fokus på lokale leverandører. Og så Nussir et lokalt firma. Og vi ikke på en måte tilknyttet store hovedkontor i Stavanger og Oslo, så vi har ikke noen forpliktelser liksom, for å bruke de rammeavtalene som ligger i de store selskapene der. Og så vi kommer til å satse lokalt, og min erfaring fra tidligere prosjekt at å satse på lokale leverandører som kan bli med oss gjennom hele utbyggingsfasen, og som vi kan dra med oss videre i driftsfasen, det som det fornuftige for oss. Så vi kommer til å legge til rette forholdene for at både små og store lokale leverandører kan være tilbydere til Nussir. Det skal ikke være noe sånn stort hinder for å bli leverandør til oss. Ja, vi kan jo nevne at vi hadde et leverandørseminar eller webinar tidligere i uka, og der var det over 100 deltakere, så det viser jo det at det stor interesse i lokale næringsliv for å bli med på det prosjektet der. Vi har jo definert en del innkjøpspakker, jeg skal ikke gå veldig detaljert gjennom det her nå, men det startet jo med gruvekontrakten som satt ut til LNS. Det neste som vil komme opparbeidelsen av industriområdet, altså det som definert som kontrakt 4 her da. Det jo en prosess som nå pågår. Vi sender ut anbudsunderlaget til 8 lokale entreprenører nå, som har meldt seg. Så det vil bli en kort prosess. De får kort tid på seg til å rekne tilbudet, og vi kommer til å bruke kort tid på å bestemme oss, for vi ønsker å komme i gang nå i sommer. Målsettingen vår at vi skal i gang med kontrakt 4 der, opparbeidelse av industriområdet, så fort så bare mulig. Så vil det jo komme, alle de andre pakkene her vil jo komme utover høsten og vinteren. Den pakke 4 som vi nevnte her, som industriområdet, da, det oppdelt i 2 faser, for vi må forholde oss til den reguleringsplanen som gjeldende. Og det arbeidet som skal skje i fase 1, det at vi skal opparbeide en anleggsvei som skal gå langs sjøkanten her, og bort til tunnelpåslaget. Grunnen til at vi ønsker å få den veien opp så fort som mulig, jo for at LNS skal komme i posisjon til å kunne begynne på tunnelen. Vi skal opparbeide et område på ca. 5000 kvadratmeter her, som LNS skal ha til oppstillingsområdet. Så skal vi opparbeide det området her, som
hvor prosessanlegget skal stå. For målet er at vi skal begynne bygging av selve prosessanlegget i Q1 neste år, altså over nyttår. Så skal vi i tillegg opparbeide det området her som riggområdet. For så snart som LNS kommer inn her med maskiner og utstyr, så trenger vi også riggområdet med overnatting, kantine og kontorer. Så alt det her skal skje altså da i fase 1 i sommer og utover høsten. Så håper vi jo da at den detaljreguleringsplanen vår ferdig, slik at vi kan gå direkte over på fase 2. Som da vil bli opparbeidelse av lagerområdet her, utfylling i sjø og kaiområdet, og et område her som kan bli et sånt fellesområde med verksted både for leverandører til oss, og kanskje til leverandører for de som skal etablere seg på den nordlige delen av industriområdet. Det neste som kommer etter fase 1, og det er jo bygg. Vi kommer til å gå ut med forespørsler i Q4 i 2021, altså ut på høsten. Så snart så vi har fått ferdig detaljene i prosessanlegget her og fått opp bygga, så går vi ut med forespørsel på prosessbygget, lagerbygg, administrasjon og verkstedbygg. Det var det jeg hadde tenkt å si. Jeg heter Svein Jørstad, har ikke så mye med Nussir å gjøre, men jeg er antakelig gammel nok. Og jeg har påtatt meg å organisere spørsmålsrunden. Så jeg fyrer av like godt til de som har vært i ilden så langt. Hva slags tiltak har dere tenkt på for å få folk til å flytte til Kvalsund? Ja. Odd Henning, jeg kan begynne litt, så skal du spille inn. Går det lyden greit nå via hans mikk, eller? Nei, den gjør ikke det, så jeg tror du skal få den andre. Jeg må holde 1 meter avstand til han, Odd Henning. Ja, vi er nok ganske tett kort, ja. Vi har vært sprøyte begge to, har vi ikke? Ja, vi er besprøytet. Ja. Da har vi lyd på den. Supert. For å få folk til å flytte til Kvalsund og for så vidt til Hammerfest, nye, større Hammerfest kommune og til region, så har vi jo allerede nevnt eksemplet da med gruvesjefen vår. Det handler jo kanskje om 2 viktige ting. Det ene er jo at når vi snakker med en mulig ansatt, og hvis vi kan velge mellom en som ser at det er ok å flytte og bli en del av lokalsamfunnet, og en annen person som da helst vil pendle, men kanskje som har en litt bedre kompetanse, da tror jeg at vi skal strekke oss langt for oss og heller ta den personen som vil komme og bli kvalsundværing eller finnmarking, og som vi da gjør litt ekstra innsats for på noe kompetanseheving eller lignende, fordi at det er det som er med oss å bygge både bedrift som blir stabil og en solid bedrift, og det bygger samfunn, kontra at vi velger noen som da skal fly inn og ut. Så det er ene måten å gjøre det på. Og det var jo tilfellet med han Ørjan og Olivia, at de begge får jobb, men dere flytter. Ja, og det var greit, så det gjør de. Og den andre brikken er jo det, for at de skal flytte, så er det jo da, må de flytte til en bolig. Og det er vel egentlig riktig å si at det er litt manko på boliger i forhold til det som kommer til å bli behovet. Så det blir en betydelig aktivitet utover det som Nussir skal gjøre, og en veldig viktig og nødvendig aktivitet å få bygd boliger relativt raskt. Og vi har jo da hatt møter allerede da, både med Husbanken, veldig positive møter, solid tilbakemelding der, og med utbyggere, altså dem som er dyktige på eiendom og bolig, for det er jo ikke vår spesialitet, at de da nå begynner å konkretisere sine planer og se på å få opp boliger. Nå har vi jo allerede gått inn i et leieforhold med en bolig i Kvalsund til de som kommer først, sånn at vi har i hvert fall til gruvesjefen
innledningsvis, men vi er nødt til å få bygd sånn at vi kan komme over i mer permanente former på det. Og vi kommer nok også til å strekke oss. Hvis en utbygger eller noen som vil sette opp boliger og drive med utleie eller salg, så vil nok vi snakke litt med dem med tanke på hva kan vi gjøre av økonomiske tiltak og garantier fra Nussir, sånn at de gjør utbygginga og at de blir sikret de siste prosentene som er nødvendig for å ta beslutning. Men det er deres business, og det å tjene penger på at de bygger bolig, det er helt fint for oss, og vi skal hjelpe til å gjøre det tilstrekkelig attraktivt. Og Henning, tror du at det er noen andre grep vi bør gjøre på tilflytting? Ja, jeg tenker det at Nussir blir jo ofte fremstilt som et gruveprosjekt da. Men vi skal jo bygge et høyteknologisk prosessindustri her. Å skape spennende arbeidsplasser er jo noe Nussir kommer til å gjøre. Det vet jeg. Jeg har vært med på å bygge opp sånne bedrifter her før, og det er jo fantastisk spennende jobber som blir i prosessanlegg her og i gruva også. Og vi trenger jo alt mulig slags kompetanse egentlig, så det er jo ikke bare steinhøggere vi skal ha. Her er det ingeniører på høyt nivå og er jo dyktige fagfolk, både mekanikere, elektrikere, automatikere, laboratorier. Altså det er masse spennende jobber som kommer til å bli rundt denne bedriften her. Og det er jo bare det vi skal ha, og så skal vi ha alle underleverandørene. Så jeg tenker det blir jo, for deg som er interessert i en spennende industri og spennende yrkesvalg, så er Nussir absolutt attraktivt. Ja, det kan jeg si meg enig i. Ja, var det flere? Flere spørsmål. Er det noen i salen som har spørsmål? Ja, vær så god der nede. Jeg tror du skal få låne en mikrofon. Ja. Hvis du kan presentere deg også. Tusen takk. Victoria Sundt Garder heter jeg. Det har tidligere blitt sagt at dere kommer til å stoppe eller endre på det prosjektet her dersom det her sjødeponiet blir mer skadelig for fjorden enn det dere opprinnelig har tenkt dere eller regnet ut da. Har dere en plan for hvordan dere eventuelt skal gjennomføre det? Jeg er ingen ekspert, men jeg kan se for meg at det fort blir litt kronglete med tanke på investorer og økonomi og sånn. Så har dere en eventuell plan for det? Supert spørsmål. Nå skal vi ha en sånn seanse med en Arnstein og deponi, og da tenker jeg at det kommer antagelig en god del spørsmål på deponi. Så hvis dere nå har notert spørsmålet, så tar vi alle deponispørsmålene samlet. Jeg håper at dere har tid å være her til slutten. Tar de samlet etter en Arnstein, hvis det er ok. Ja. Ja, jeg kan bare skrive under på det med veldig mange faglige muligheter på de bedriftene som vi ser som er ledende i Norge på bergverk, så er det også bedrifter, vi nevnte her Hustad Marmor, Titania, Stjernøya med flere. Det er jo bedrifter som også er ledende på sine områder i verden. Alle disse bedriftene er verdensledende på enten produktene sine, eller på automasjonsgraden, eller på andre områder. Og det betyr også at det å få en jobb på Nussir, så får du en jobb på en bedrift som vil være i front i verden innenfor bruk av forskjellige på teknologi og på energieffektivitet eller på elektrifisering. Så det er ganske mange spennende jobber, men det er hele spektret fra det som Henning nevner med på automasjon, elektro og på ingeniørfag. Men det vil være relativt mange som også må stille som på maskinkjøring. Det blir nok kanskje den største kontingenten maskinkjørere. Og også innenfor på det mekaniske og innenfor prosessstyring, som det finnes utdanning av her i Hammerfest, altså prosessoperatører. Men det kommer vi selvfølgelig tilbake til sterkere ved neste seminar eller presentasjon, og på hvilke type jobber som er aktuelle. Ja, kan jeg skyte inn, er det muligheter for alminnelige fagarbeidere, elektrikere, rørleggere, den type ting? Alle de kategoriene som jeg nevnte nå, så er det definitivt det største behovet er fagarbeidere. Det klart største behovet. Ja, det var et spørsmål her nede. Ja, dere sier utbygging på Bodø og alt der. Har kommunen tilrettelagt på plass areal for utbygging?
Ja, jeg kan gjenta spørsmålet. Spørsmålet var hvorvidt kommunen har tilrettelagt med areal for utbygging, altså da ikke industrien, men boliger. Og det kunne jo Terje egentlig ha svart på selv hvis han har lyst. Og jeg vet jo at det er mye tomter som nå er på plass i Kvalsund. Vi har vært sammen med han Ørjan, som blir den første som skal flytte, og sett på de tomtene. Og så trengs det selvfølgelig mer enn det som er hittil. Men det er i hvert fall en god start. Ja, takk for det. Altså, tidligere Kvalsund kommune har jo tilrettelagt, det vil si kjøpt opp og regulert et boligområde tilsvarende ca. 40 boligtomter. Første byggetrinn skjer vel nå med vann og avløp og kloakk og den type ting, slik at de 16 første tomtene skal være klar. Og så der er det lokale bedrifter heldigvis som har fått de oppdragene. Så i tillegg er det jo, og det er viktig, nye Hammerfest kommune holder jo på med arealplan, både samfunnsdelen og arealdelen. Og der er det viktig at vi også der inntar nye arealer til boligbygging, og ikke bare selvfølgelig i Kvalsund, i sentrum av Kvalsund, selv om det er der vi har det største fokuset. Så det er sånt, ja, svar. Takk. Supert, men det er vel kveldens høydepunkt, Arnstein, for oss som har levd med sjødeponi størsteparten av livet vårt, så er det et ynda område å snakke om. Men du er en av de som kan si mest om det, og si mest om faktaforhold rundt deponi. Vær så god. Takk for det, Øystein. Dere hører meg godt. Navnet mitt er Arnstein Amundsen. Jeg er utdannet for ganske mange år tilbake. Og ved Omia Hustadmarmor, og i de åra så har det vært sjødeponering når jeg har vært ansatt i de bedriftene. Og så spurte Øystein om jeg kunne komme og hjelpe litt her sammen med Nussir nå i februar i år. Det er ikke alle som tenker over det, men alt vi trenger, og som ikke gror, det kommer faktisk fra en eller annen gruve. Det er ikke daglig, det er ikke sånn folk tenker på det daglig, det er ikke vanlige kunnskaper at ting kommer fra gruver. For det er veldig mange som har det forholdet til gruver at det er noe vi helst ikke skal ha her. Men faktisk så er det sånn at når du tenker etter at alt det vi trenger kommer fra en eller annen gruve. Og dere kjenner jo igjen Nussir her som da skal levere kobber. Og alle kjenner jo hva kobber brukes til. Den andre bedriften jeg jobbet ved, som var Titania, der ble det tatt ut en titanmalm, en ilmenitt som inneholder titan og jern og oksygen. Og den går både til titan-metallframstilling, til jernframstilling, og det lages også titanhvitt, altså titandioksid. Og titan brukes jo, det er et lett med sterkt metall, ikke sant, som brukes i fly og flydeler, og det brukes også i medisinske deler som implantater i kroppen, for kroppen avviser ikke titan, så det er et ganske stort bruksområde. Men det vi kanskje ikke tenker over så mye heller, er at metaller kommer fra mineraler. Og det her med hvor mye kobber og sånn vi bruker, og behov og sånn, det er noe dere kjenner godt til i dag. Det er jo ikke alle som skal kjøre rundt i Tesla, det tror jeg ikke på. Men, og det er klart det er mange forskjellige meninger om hvor mye vi skal bruke av metaller og mineraler i samfunnet vårt. Det er en stor diskusjon i dag. Og ikke minst Naturvernforbundet, Natur og Ungdom er jo opptatt av det, at vi skal kanskje ikke bruke så mye som vi gjør i dag, eller har tenkt å bruke i fremtiden. Så det er mange innspill på den måten. Hvis vi ser litt videre, så finnes det ca. 2500 gruveoperasjoner i verden i dag. I Norge så har vi kanskje mellom 10 og 20, hvis vi ikke tar med pukk og grus. Og kanskje nærmere 10 hvis jeg tar med de som har behov for betydelig deponering av overskuddsmasser. Så ser dere at det finnes ca. 16 sjødeponier i verden. Og av de så har Norge faktisk en 5-6. Og der ser vi at det er et helt annet forhold mellom sjødeponier og antallet enn det er på total gruvevirksomhet. Så de aller fleste gruvene i dag rundt i verden deponerer jo på land. Og det er jo fullt mulig å deponere på land, men det har også vært veldig mange alvorlige
ulykker med deponier på land, som dere sikkert har sett i media. En ting som vi også bør tenke litt, reflektere litt over, er at Europa og Norge, vi forbruker ca. 20% av verdens ressurser når det gjelder metaller og mineraler. Men vi produserer bare 3-5% selv. Og hvem er det som produserer de andre 17-15% da? Skal vi overlate til andre land å ta de utfordringene som gruvedrifta bringer? Så det er jo et spørsmål som er verdt å ha med seg i denne diskusjonen videre. Og når det gjelder metaller og mineraler, så er det bare et fåtall metaller som finnes som metaller i naturen. Det er jo sølv og gull og edle metaller, men de aller fleste metaller som vi bruker i store mengder, de finnes i mineraler. Og mineraler, det er stabile forbindelser, og da ligger metallet inne i krystallstrukturen. Og det er lite utløsning av metallet, og mineraler må ofte smeltes for høy temperatur for å få ut metallet. Nå ser dere, dette er bildet av råstoff eller malmen fra Nussir. Og det som ser ut som gull eller kobber her, det er et mineral. Det er ikke rent metall. Det er et mineral som inneholder, i tillegg til kobber, så inneholder det jern og svovel. Men det er flere forskjellige mineraler. De mineralene øverst der er jernmineraler. Noe er hematitt og magnetitt, som jo magnetitt brytes i Sydvaranger blant annet. Nå er det ikke så fine krystaller alle plasser. Men det er et jernoksid som også må behandles, smeltes, reduseres før det kan brukes. Og i tillegg så er det jo ikke hele fjell som er malm. Sånn som her i Nussir så er det jo smale, kaller du det linser, eller? Det er i hvert fall smale områder inne i fjellet som er malm, og som det er rundt omkring er da andre ting, andre bergarter. Og derfor så må det brytes en del av det som kalles for gråberg. Og det må deponeres som regel. Det skal ikke jeg ta så mye om i dag. Men når vi ser på verdifulle mineraler som for eksempel inneholder kobber, så er de drivverdige selv om det er et veldig lavt innhold av mineralet i malmen. Det kan være helt ned mot 0,5%, opp til kanskje noen få prosent. Og kobberinnholdet er da kanskje halvparten av det igjen. Så det er veldig små mengder som er verdifullt, og derfor så er det da veldig store mengder som må deponeres. Og det som ikke er da verdifulle mineraler, det er vanlige bergartsmineraler som kvarts og feldspat og glimmer og kalk og sånn. Det har jo liten verdi i seg selv. Og det snakkes om tilbakefylling i gruver. Det er jo vanskelig av flere årsaker, blant annet det blir et mye større volum etter at du har knust det ned og malt det ned. Og så er jo ikke gruven tilgjengelig før du er ferdig nærmest å drive ut. Men det er en del andre ting vi kan bruke til. For eksempel så kan det brukes til å tildekke forurensa sedimenter i de områdene hvor det er kostholdsråd, blant annet her i Hammerfest. Så det er mulig å bruke mineraler i andre sammenhenger, og jeg kommer litt tilbake til det. Men de ikke verdifulle mineraler de må da som regel deponeres, og de kan deponeres på land, enten over eller under vann, eller de kan deponeres i sjøen. Og da er det gjerne dypområder i fjorder som blir brukt. Nussirmalmen er en av de reneste kobbermalmene i verden. En av de hovedårsakene er at det ikke inneholder store mengder andre svovelholdige mineraler da, som må deponeres, for eksempel svovelskit, som er et jernsulfid. Og noen av mineralene har også et høyt kobberinnhold. Og så er det en fordel at det er veldig lave innhold av andre metaller, som vi kaller da tungmetaller og sånne elementer som vi ikke ønsker. Og det er en fordel for hele prosessen, både ved Nussir og videre i framstilling av metallet. For i prosessanlegget da, ved gruva så framstilles det jo da et konsentrat av kobbermineralene. Og som jeg nevnte tidligere, det må jo da gå til et smelteverk for å smeltes om for å få ut kobberet.
Men først må da malmen knuses og males ned, sånn at du får en partikkelstørrelse som er ganske liten, 0,2 millimeter kanskje i tilfellet her. Og det er for at de forskjellige mineralene må friknuses. For ellers så kan vi ikke separere noe fra hverandre. De må knuses ned. Og både for å lage et ganske rent konsentrat, men også for å kunne få med mest mulig fra malmen. I Nussir vil det bli gjort ved en flotasjonsprosess hvor det tilsettes kjemikalier som fester seg på overflaten på mineraler og gjør dem vannavstøtende, og som fester seg på luftbobler som lager et skum som tas av. Vi skal ikke gå veldig i detaljer inn på prosessen her, men vi får da disse her som vi kaller verdiløse mineraler, da, som gjerne må deponeres. Det er jo en plan for å utvikle bruk av de overskuddsmineralene. Det er det. Og det er mange prosjekter som Nussir jobber med. Jeg har vært med på å jobbe med sånne prosjekter i nesten 40 år. Og noen ganger så lykkes du, og andre ganger så lykkes du ikke. Men du har et litt dårlig utgangspunkt i og med at det er liten verdi på de mineralene du skal behandle. Du skal gjerne gjøre dem transportvennlig, ikke sant? Du må fjerne vann og så videre, og så skal du frakte det en viss distanse, for det skal ikke brukes kanskje akkurat der du er. Og hvis du skal bruke 100 kroner tonnet på 2 millioner tonn, så går penger fort. Så det er veldig vanskelig å tjene penger på sånne ting. Så det er et utfordrende område. Jeg har vært med på å lykkes også, og bruke sånne mineraler både til tildekking av forurenset sedimenter og bruke i betong og i andre ting. Så det går an, men min erfaring er at det du får til er ofte veldig små mengder. Hvis du har 2 millioner tonn, så er det du får til å selge og bruke, det blir ofte ganske små mengder. I dag er det 5 aktive sjødeponi i Norge. Dere kjenner jo igjen flere av de her. Og som sagt, jeg har vært med på Omja Hustemormen i Frænfjorden. Og så er det planlagt 2 nye, som da er Nussir, og det er i Nordic Mining Førdefjorden. Og så er det en del historiske deponier som dere kjenner til. Bøkfjorden, Syd-Varanger er jo kjent, og Jøssingfjorden og Dyngadypet til Titania mens jeg var der. Og hva er årsaken til at vi har såpass bred utnyttelse av sjødeponi i Norge? Og en av de vesentlige årsakene til det er at vi har terskelfjorder som er dannet gjennom flere titalls istider gjennom de siste 2 millioner åra. De fleste vet jo at vi har hatt istider, men at det har vært så mange istider, det overraska i hvert fall meg da jeg begynte å se etter på det. Men det har altså bidratt til å danne de fjordene som vi har her i Norge. Her ser dere omrisset av isen ved den siste istida for ca. 20 000 år siden. Den største utbredelsen da. Og den dekker jo ikke nedover i Europa her. Sånn at det er Norge som har sånne fjorder. Og derfor så blir, når du snakker med folk nedover i Europa om å ha sjødeponi, så rister de bare på hodet, og det er ikke veldig populært. Men her er det da en mulighet for å kunne bruke en del av de 1200 fjordene som vi har i Norge. Og Norge har både erfaringer og kunnskaper. Det er jo sjødeponier som er operert etter moderne prinsipper i over 30 år. Og vi har erfaringer fra den overvåkingen i de perioder, og vi har kunnskaper fra undersøkelser og overvåking. Og vi har ikke minst kunnskaper fra flere større forskningsprosjekt i løpet av de siste 10 årene. Det skal komme litt tilbake til. Og ikke minst, Norge har en av de strengeste miljølovgivningene i verden. Og det er med på å sikre at de sjødeponiene som blir etablert, har minimal miljøpåvirkning. Og det er viktig når vi tenker på at det her er hvor mye ressurser vi bruker i Europa i forhold til resten av verden. Så er det ikke sånn at det er samme strenge miljølovgivning de andre land som må da drive ut de metallene som vi bruker. Et landdeponi kan se sånn ut som det gjør på Titania i dag. Det er delvis under vann og delvis over vann.
Og det er bygd en stor demning som er 80 meter høy, og som skal bygges på enda 15 meter. Og det er en avrenning fra den dammen her som inneholder litt mer nikkel enn det de hadde sett for seg. Så det er litt avrenning av metaller. I tillegg så vet vi at rehabilitering på sånne landdeponier det går veldig langsomt. Og vi har jo denne her dammen, og dette her er for evig og alltid. Det som er litt enklere på land, er jo overvåking og drift og vedlikehold. I Norge så sier myndighetene at det er ikke gitt hvilken deponiløsning som er den beste bestandig. Det kan være sjødeponi og det kan være landdeponi, og det må vurderes i hver enkelt sak. Og det er også gjort i forbindelse med Nussir, og myndighetene har jo da landet på at det er best å bruke sjødeponi i det tilfellet her. Et sjødeponi kan se sånn ut. Dette er fra Hustadmarmor. Sjødeponiet er her, rett utenfor bedriften. Og det er ganske betydelig båtliv i fjorden der, og det arrangeres Atlanterhavsfestivalen hvor det kommer mye folk og så videre. Så det er ikke så mange i Elnesvang som tenker over i hele tatt at det er sjødeponi i fjorden utenfor. Og det følges opp da med ekkoloddmålinger hvor massene deponerer seg. Dette her er også deponiområdet. Og det er avtalt med myndigheter hva som er grensen for deponiet, og hva som er overgangssoner og så videre. Så ser vi at sjødeponier krever ikke store landarealer. Det er mindre risiko for utlekking av metaller. Og reetablering av naturhabitat går relativt raskt. Sjøen er i hele tatt et veldig potensial når det gjelder å skape nytt liv. Sånn er det ikke på land. Vi ser det i innsjøer og sånn, så ser det helt dødt ut i forhold til det som er i sjøen, ikke sant? Det er masse liv i sjøen. Og dette her skaper nye forhold hele tida for å etablere nye samfunn og komme tilbake til et mer eller mindre normalt bunnforhold etter at deponeringa er over. Det er liten påvirkning på de øvre vannlag hvis det gjøres riktig, og det er ingen risiko for dambrudd. Det kan jo være at noe masse kan flytte på seg, gli ut og sånn under vann, men det har sjelden veldig store konsekvenser. For det skjer gjerne langsomt over tid, og det er jo ingen risiko for dambrudd. Men det er litt mer krevende overvåking i og med at det er under vann. Vi ser det jo ikke med det blotte øyet. Og det er litt mer krevende drift og vedlikehold på sjøgående del for eksempel. Men hvis ledninga bare legges på 20 meters dyp, så kommer du ned med dykkere, og du kan holde et aktivt vedlikehold. Sånn ser i praksis deponeringa ut ved Hustadmarmor, men det er i grunnen prinsippet som er viktigst her. Og der ser dere at det er et flyterør som holdes oppe, eller det er et avgangsrør som holdes oppe av et flyterør, og som holdes nede av betongvekter med tau eller hva det er. Og den massen som kommer ut av røret, der må det vært fjernet så mye ferskvann at det danner en suspensjonsstrøm som går nedover i dypet. Hvis det hadde vært nesten bare ferskvann og noen partikler, så ville det fått en oppadgående strøm, i og med at sjøvannet er litt tyngre enn ferskvann, så da ville det fått at det gikk direkte opp til overflata. Men dette er veldig enkelt å holde kontroll med ved å fjerne tilstrekkelig mengde med ferskvann. Og det må også være et system sånn at det fjerner luft da, som ikke kommer inn i systemet, som danner oppadgående strømmer ut forbi røret. Og så er det veldig ofte brukt å blande inn sjøvann. Her brukes sjøvann som mer eller mindre transportvann, i og med at det fjerner så mye ferskvann. Men det sjøvannet bidrar også til at du starter på en flokulering, som det heter, at de små partiklene binder seg sammen, danner større partikler som synker raskere. I dette tilfellet her så er det en overvåkingsbøye som har en sonde som måler hele profilet her for partikkelinnhold i vannet hver andre time. Og denne bøya står bare ca. 500 meter fra utslippet, og i hovedsak så måler den bare bakgrunnsverdier. Så den flokuleringa som skjer i sjøen, og den sedimentasjonen som skjer, den er veldig, veldig effektiv.
Det som er planlagt i Repparfjorden, er at det skal deponeres ca. 2 millioner tonn per år. Området hvor det skal deponeres er 60-90 meter dypt i dag. Og det området som i hovedsak blir berørt, er beskrevet til 4,9 kvadratkilometer. Men det er et mindre område enn det som blir berørt til enhver tid. Så hvor organismer blir begravet, hvor det ikke kan følge med, livet ikke kan følge med på grunn av den store sedimentasjonshastigheten. Så det er et mindre område som blir berørt. Mens i tillatelsen så er det definert et deponiområde på 8,5 kvadratkilometer. Og ut forbi der så skal det ikke være noe effekt av deponeringen. Bunnstrømmen i deponiområdet bør jo være lave, sånn at ikke partikler resuspenderes når de har sedimentert. Og det er derfor det området er valgt i Repparfjorden, fordi at det har et område med lave strømningshastigheter. Og vi ser at det er i hovedsak bunnfaunaen i selve deponiområdet som blir påvirket. Myndighetene setter her veldig strenge krav til partikkelinnholdet i vannet over og rundt deponiet. Nussir og også Nordic Mining har fått de strengeste kravene som jeg noen gang har sett i forbindelse med partikkelinnhold i vannet. Og et overvåkingsprogram, sånn generelt skal det jo inneholde alle krav som er gitt i tillatelsen fra Miljødirektoratet. Men i tillegg så gjør Nussir sine egne vurderinger om hva som kan inkluderes i et overvåkingsprogram. Og det er veldig vanlig i dag å bruke en ressursgruppe som diskuterer det vi kaller for akseptkriterier for hva som bør godtas av miljøpåvirkning. Og en sånn ressursgruppe vil være med på å diskutere kravene pluss hvordan det skal følges opp. Vi skal komme litt tilbake til det. Ja, jeg skal komme fort tilbake til det. Jeg har vært med på å drive sånne ressursgrupper siden 2003. Dette er et bilde fra den gruppa som vi hadde på Hustadmoen. Det er et ungdomsbilde av meg. Men det er ganske mange involvert her. Det er bl.a. folk fra Havforskningsinstituttet, Fiskarlaget, fisker, professor fra Universitetet i Oslo, fra Veritas, Fiskeridirektoratet, fra en kommune osv. Så det var en sammensatt gruppe, men her ser dere en liste over de som kan være involvert i en sånn ressursgruppe, men det kan være forskjellig fra sted til sted av hvilke organisasjoner som er aktuelle, hvilke som er aktive, og hvilke som vil engasjere seg i en sånn ressursgruppe. Og hvis dere får sjansen til å være med i en sånn ressursgruppe, så bør dere absolutt takke ja til det, for da får dere veldig mye informasjon fra bedriften om det som foregår, om tillatelser, overvåking, undersøkelser. Det kommer fagfolk og presenterer resultater. Og så får dere være med på å diskutere hva som skal være kriterier, og hvordan det skal følges opp. Og det er en ganske spennende ting å være med på. Og i min tid Hustadmarmor så hadde vi over 25 sånne møter, så det har vært møter som regel mellom 1 og 2 ganger i året, når det er da ting å diskutere. Så det er en veldig fin ting å ha lokalt, og det forstår jeg at Nussir også vil starte på. I detalj så skal da overvåkingsprogrammet inneholde overvåking av partikler i vannmassene, som vi var inne på. Og så skal det overvåke sedimentasjon av partikler i grenseområdet fra deponiet. Og så skal det gjøres undersøkelser av sårbare og viktige arter og habitater og så videre i fjorden, biologisk mangfold og så videre, vannkvalitet i elver, konsentrasjon av metaller og kjemikalier i marine organismer og organismer nær utslippet, gyteområdet for torsk er nevnt spesielt, og det samme er påvirkning på laksefiske, som er nevnt spesielt i tillatelsen. Så det er mye å planlegge. Det skal planlegges da i detalj hvordan det skal gjøres, og hvor ofte det skal gjøres, og hvem som skal gjøre det, osv. Det finnes masse fint overvåkingsutstyr i dag. Dette er bildet av den bøya som jeg nevnte, som kan måle partikkelinnholdet i vannet. Det måler også saltholdighet og temperatur og så videre, som kan måle flere ting. Og her ser dere en skala på
måling av turbiditet, altså, eller partikkelinnhold i vannet. Og den klareste her, den så klar at hvis dere har hatt det et glass med vann, så hadde dere drukket det uten å blunke. Men det altså flere ganger så mye partikler i det vannet der, som det kravet som Nussir har fått. Og der kan du bare måle med fint utstyr, du kan ikke se det med det blotte øyet. Dette eksempler på andre utstyr som kan måle partikkelstørrelser, det kan ta bilder av partikler, hvordan partikkelaggregater ser ut i sjøen. Du får bilder av små krepsdyr og så videre, hvordan disse partiklene slår seg sammen. Så da kan du få en veldig god oversikt over mekanismer i sjøen om hva som skjer med de forskjellige partikkelfraksjonene. Så det masse fint utstyr å få bruke i dag. Jeg nevnte at det gjort en del arbeid i større prosjekter de siste 10 årene, og dette noen av dem. Nykos, nye kunnskaper om sjødeponering. Og så hadde vi EVMA, Environmental Waste Management, som hadde utgangspunkt i Universitetet i Tromsø. Og så det Detail, med Nord universitet, Sintef og mange flere. Indoors et sånn prosjekt som går på veldig moderne overvåking med autonome farkoster som måler mange forskjellige ting. Og i tillegg så det jo kommet veldig mange rapporter fra de nye gruvene som i ferd med å etableres, og fra eksisterende gruver. Så det veldig stor dokumentmengde. Og dette litt mer detaljer rundt dette prosjekt Nykos, som jeg kjenner veldig godt. Som gikk fra 2014 til 2019, og det inngikk både undersøkelse av kjemikalier, marin geologisk kartlegging, miljøpåvirkning av mineraler, modeller for partikkelspredning, ikke minst, det viktig. Og det var ca. 20 vitenskapelige publikasjoner fra dette her prosjektet. Og dere ser at alle de store eller gruvebedriftene i Norge var med, blant annet Nussir og Nordic Mining og flere. Så det kommet veldig mye ny kunnskap de siste årene om sjødeponi, som da tilgjengelig for å brukes og for Nussir i den sammenhengen her. Så skal jeg prøve med på en liten oppsummering da, hva som fakta, og det basert da på mine erfaringer i veldig stor grad. Som jeg har sagt, små mineralkorn fester seg sammen og faller raskt til bunnen. De faller overraskende raskt til bunnen. Når du ser på hva som kan skje i ferskvann, så går det mange ganger fortere i sjøvann å sedimentere. Og det både salteffekter, men det tilsettes også flokkuleringsmidler som kan bidra til det. Og som jeg nevnte, at det i hovedsak bunndyra i et relativt lite område som blir begravd av avgangsmassene. Vannmassen over deponiet og resten av fjorden blir lite berørt. Dersom jeg har vært med på sjødeponering, så det jo tatt prøver av bunnsedimenter hvert år og undersøkt både innenfor og utenfor deponiet. Og selv inne i deponiet så kan det være gode forhold i områder hvor du ikke har den store sedimentasjonen til enhver tid. Og det som vi var inne på, at i saltvann så løses det ut mindre metaller fra mineralene. Og etter deponeringen så det en relativt rask reetablering av sjøbunnen. Og det bildet her fra noen forsøk som ble gjort i deponiet for Hustadmarmor, hvor det ble satt ut kasser med forskjellige blandingsforhold mellom avgang og ikke-avgang. Forskjellige konsentrasjoner av kjemikalier og så videre. Og så ble det tatt opp noen bokser, kasser etter 1 år, og noen etter 2 år, og noen etter 3 år. Og da kunne du se at etter 3 år så var det ikke veldig stor forskjell på naturlige sedimenter og sedimenter som dannet av avgangen. Så der gikk det da veldig fort. Det også gjort undersøkelser etter at sjødeponiet ble stoppet på Dyngajupet ved Titania. Og der det også konstatert at det et fullverdig liv på bunnen. Liv på bunnen etter sjødeponeringen kan jo være forskjell fra det var det før, for kanskje partikkelfordelingen og sånn forskjellig, så det forskjellige organismer som prioriterer den bunntypen, men
men at det er like stor aktivitet av dyr på bunnen. Så er det noe da, som vi kan kalle myter. Og det er, som jeg hører, her har jeg et bilde fra Repparfjorden, og her er deponiområdet. Som vi ser, så er det en ganske liten del av hele Repparfjorden, så det er ikke slik at hele fjorden blir lagt øde, som noen vil hevde. Det er bare et mindre deponeringsområde som blir berørt. Og det er ikke sånn at du slipper ut giftig slam, altså med giftige metaller. De metallene som finnes i avgangen er jo rester, mindre rester fra malmen. Det er veldig små mengder, og de er jo ofte innesluttet i mineraler, og metaller ligger jo i mineraler i utgangspunktet, så de er jo ikke tilgjengelige for sjøen. Og det er ikke sånn at noen få millimeter med sedimentasjon i området utenfor vil medføre store konsekvenser, for organismene på bunnen i sjøen er jo vant med å få partikler. Det kommer partikler fra elvene hele tida, i hvert fall i periodevis, i flom og så videre. Så naturen greier å tolerere en viss mengde, men det skal selvsagt ikke være noen store mengder som kommer ut, og dette skal følges opp veldig nøye. Og så er det en del viktige vurderinger som vi må ha med oss, og det er at det er jo Miljødirektoratet og Klima- og miljødepartementet som styrer med det her med tillatelser. Og de vurderer jo da miljøkonsekvensene, men de vurderer da konsekvensene opp mot samfunnsnytten. Og det er viktig å ha med seg, for det er ikke alle som gjør det. Sånn som Havforskningsinstituttet og miljøforskere, de ser på miljøkonsekvensene av sjødeponering, og det er klart det er konsekvenser. Men hvis det ikke vurderes opp mot samfunnsnytten, så blir det bare en del av sannheten. Og de som ikke har lest tillatelsen, bør absolutt gjøre det fra Miljødirektoratet. Og ikke minst det følgebrevet som fulgte tillatelsen. Det er et dokument på rundt 50 sider, og i det dokumentet så viser Miljødirektoratet sine vurderinger, hva de har vurdert, hva de har tatt utgangspunkt i. De refererer alle høringsuttalelser og kommenterer de innspillene som er kommet fra alle hold. Alt dette her er da vurdert. Og likedan dette her mot forhold til vannforskriften og sånn, har Miljødirektoratet brukt mange sider på å forklare og dokumentere hvordan deponering kan foregå i forhold til regelverket, som bl.a. vannforskriften. Så det er et veldig nyttig dokument når vi ønsker å se altså konsekvensene av de tillatelser som myndigheter har gitt. Og så slutter jeg med denne kommentaren om at vi i Norge bør jo ta vårt ansvar når det gjelder å utvinne de mineraler og metaller som vi trenger for vårt eget forbruk. Hvor stort det skal være, det diskuterer vi sikkert veldig lenge og mye. Men jeg synes at det bør være en del av de vurderingene som vi gjør. Altså hva skal vi bidra med? Altså ikke overlate til andre. Det var det. Da har vi 4 minutter til spørsmål. Jeg tror vi skal la våre supertålmodige spørrere fra tidligere i kveld få det første svaret. Jeg går ut fra at Anstendighetsforbundet har gitt en veldig klar begrensning på hva som kan være utenom forventninger. Og da gjenstår bare ett spørsmål. Har du, Øystein, tenkt å stoppe det? Hvis det ikke blir som du har sagt. Ja, nå er det jo det som er sagt og det som er skrevet, det er jo da søknaden til Miljødirektoratet, og så er det jo det som jeg har kommunisert ut i forbindelse med møter hvor du har vært med oss og hørt på også på møtet på hva er det vi står opp for, og hva er våre lovnader. Det som er enkelt å svare på, det er jo at når vi da har fått en tillatelse basert på en søknad, så er den tillatelsen absolutt. Det er ikke sånn at hvis det ikke går som planlagt, så er det liksom til diskusjon. Sånn at hvis vi bryter tillatelsen, så er jeg sikker på at det er ganske mange som vil engasjere seg i oss og dra Miljødirektoratet til bords
og dersom det skjer, så er måten det håndteres på at vi får da raskt en telefon fra Miljødirektoratet, eller vi er i en dialog med dem, og da får vi beskjed om å rette opp avvik. Og hvis vi ikke kan rette opp avvik, så kan vi ikke produsere. Så det er norsk lov, og det er ikke noe sånn diskusjons... og det er også viktig å ta med seg at vi opererer da i en nasjonal laksefjord som også er beskyttet av norsk lov. Så at hvis vi påvirker da de prinsippene og grunntankene for etablering av laksefjordene, så er vi i brudd med norsk lov. Og det er jo helt klart at vi blir innhentet av loven på samme måte som alle andre som må forholde seg til lovverket. Så der er det som er svaret. Altså, det er ikke noe mulighet for å gå utenfor eller operere i skjul for det som er tillatt. Da var vel det kanskje svar. Da går vi til vår sjødeponi-ekspert, Hånstein her. Vi har jo en stor forsamling i møte som sitter ved skjerm rundt omkring, og interessen er meldt å være stor. En Kjell Ivar Myrvang lurer på om sjødeponi er kommersielt fordelaktig. Hvis nei, hvorfor valg av sjø? Ja, Arnstein, vil du prøve på den, eller? Hva er spørsmålet? Ja, om det er business i å drive med, altså om det er dårlig business å drive med, da tenker jeg på økonomisk, med sjødeponi. Og hvis det var det, hvorfor ville man da velge sjødeponi? Det er mer et økonomisk spørsmål, det passer mer til deg, men... Ja, vi kan jo ta de tallene som da var utgangspunktet for det valget som ble gjort på Nussir i samarbeid mellom oss og myndighetene. Så ble det jo først gjort komplette utredninger av alle konsekvenser, både på land, med landdeponi, og i sjø med sjødeponi. Tekniske forhold, miljøforhold og økonomiske forhold. Og der kom det jo veldig fort fram at miljømessig så er det fordeler og ulemper, men det er ingen klar vinner at den ene eller andre formen er mye bedre. Teknisk så er det svært vanskelig å etablere landdeponi i Repparfjord, fordi det er ikke noen store, flate områder tilgjengelig. Altså topografien er imot oss. Og økonomisk så er det da så dyrt å etablere landdeponi at det ikke ville kunne ha blitt gjennomført prosjektet i det hele tatt. Og i det tilfellet så var det altså økonomisk, hvis man så bare på økonomi og ikke da tok inn de andre tingene, så var landdeponi så ufordelaktig at bedriften ikke kunne ha startet opp. Men så er det sånn at når myndighetene vurderer det, så vurderer de summen av økonomi, tekniske løsninger og miljø, og så tar de en beslutning i den samlede oversikten. Ja, det er jo ikke noe tvil om at området også er et særdeles viktig område for reindrifta, for fjetar og faler. Og etablering av deponi på land var definitivt ikke ønsket av reindrifta. Så det var en ganske tung, medvirkende beslutning da. Ja, da går vi videre, og det er til Arnstein. Vi tar to som henger litt sammen. Havforskningsinstituttet er sterkt imot deponi av hensyn til livet i fjorden. Hvilke tanker har Nussir? Det er vel du kanskje som har det. Og så er det en anonym spørsmålsstiller her, og en annen anonym lurer på nylig undersøkelse fra Jøssingfjorden i dag, etter 30 år etter er uten liv. Har du noen kjennskap til det, og en kommentar til det? Ja, det har jeg. Jøssingfjorden er et deponi, og Dyngajupet er et annet deponi. Jøssingfjorden kom først, og der var det deponering som ikke var veldig bra. På Dyngajupet så fungerte deponeringen veldig bra, for den var gjort etter nye prinsipper. Men i tillegg så har du da at det er ikke slutt den deponeringen i Jøssingfjorden.
For det kommer stadig ut partikler. Titania har en tillatelse til å deponere en viss mengde partikler i Jøsingfjorden i dag, faktisk. Og det kommer også overflatevann fra gruva og så videre, så jeg skal ikke gå så veldig detaljert inn på Titania, i og med at de ikke er her i dag. Men jeg vet det er gjort nye undersøkelser inne i Jøsingfjorden, men svaret på det er at det pågår fortsatt deponering da, inne i Jøsingfjorden. Det første spørsmålet var Havforskningsinstituttet. Jeg går imot, ja. Som jeg sa her, Havforskningsinstituttet er i sin fulle rett til å si at det er konsekvenser ved sjødeponering. Vi har ingen problemer med det. Vi lytter til Havforskningsinstituttet også, men som jeg sa, det er Miljødirektoratet som vurderer konsekvenser opp mot samfunnsnytten. Og vi vet at det kommer mange utspill fra Havforskningsinstituttet fra forskjellige personer, men Havforskningsinstituttet som institusjon har ikke den oppgaven å vurdere forhold til samfunnsnytten. Ja, takk. Eller hvis du tenker deg en annen situasjon, at vi da i Norge hadde hatt et landforskningsinstitutt som var identisk med Havforskningsinstitutt, så ville Landforskningsinstituttet sagt akkurat det samme hvis land ble brukt til deponi. Så ville sagt at det var uheldig for land, og at det ville gitt konsekvenser, og kunne ha forurensningskonsekvenser. Og de ville da vært negative til å bruke land til deponi. Så det er en tilsvarende måte å se det på. Vi har Statskog og FeFo. Skal vi si et annet spørsmål her, det er vel til Øystein. Det er stilt krav om å komme til enighet med reindrifta i reguleringsplanen. Oppfatter Nussir at de har gjort dette? Om ikke, har de anledning til å gå i gang med arbeidet? Spør en anonym. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det er også et veldig viktig spørsmål, for det spørsmålet er det mange som har tatt opp. Det er mange som har en mening om hva som er riktig forståelse av departementet sin konsesjon til Nussir når det gjelder den kommentaren på reindrifta. Og fordi det er mange som har spørsmål om det, så sendte Sametinget da for noen år siden et brev til departementet og ba departementet oppklare hva som er korrekt forståelse av konsesjons forventning til avtaleverk med reindrifta. Og det fikk da Sametinget svar på fra departementet, og svaret er at det er ikke et krav som Nussir må, altså at vi må ha en enighet eller avtale med reindrifta før vi kan sette i drift prosjektet. Men det er en sterk henstilling til at de to private partene, som da er reindrift og Nussir, da kommer til dialog og da gjør forsøk på å få på plass frivillig avtale. Og det er to måter man kommer til avtale med reindrifta på når det da er tiltak i områder med reindrift. Og det er jo da enten gjennom en avtale mellom partene som er frivillig, eller gjennom en rettslig avklaring, hvor da retten fastsetter hva som skal være måten partene skal operere på, eventuelt kompensasjoner etc. Og i Finnmark og i reindriftsområdet så er det sånn ca. 50-50 mellom de to, frivillig og rettsoppgjør. Og for vår del så er vi tilgjengelige for reindrifta. Vi ser gjerne at vi kommer i samtaler og dialog med både Fjetar og Fala om en mulig avtale. Og der er døra vår åpen hele døgnet, når som helst, og vi har nå truffet på dem av og til og gjentatt at det er sånn det ser ut fra vår side. Og den dagen det føles passende og riktig for Fjetar og Fala å komme til bordet og snakke om en regulering og en avtale, så kommer vi til å stille veldig seriøst og tungt opp på det og bevirke til at vi får til en avtale. Det er vår holdning til det. Men det betinger jo at den samme holdningen er da hos reindrifta, at de har lyst til å komme til oss. Og så lenge de ikke gjør det per i dag, så respekterer vi det. Men vi ser jo gjerne at vi kommer i dialog. Så var det et spørsmål, og det er vel til Odd Henning. For aktører som ikke har vært på leverandørmøter, hvordan skal man gå frem for å vise sin interesse, spør Njål Digrem?
Ja, da det for så vidt enkleste å ta kontakt med enten Pro Barents og få registrert seg der. Der har jeg registrerer alle leverandører som tar kontakt, eller med oss i Nussir-teamet direkte. Kanskje det aller helst på en mail, sånn at vi har på en måte kontaktopplysninger og informasjon om firmaet og hva de leverer. Sånn at vi får registrert det i vår database. Da. Det vel for så vidt den enkleste måten å gjøre det på. Bruk næringsforeninger og Pro Barents. Ja, da har vi 2 spørsmål igjen som går til Øystein. Det mulig å se anlegget når det ferdig, det ene. Og så det spørsmål om Nussir og kommunen arbeider sammen om framtidig utdanning/skole. Ja, det var også 2 gode spørsmål. Og anleggets synlighet, det jo da Odd Henning sin del av anlegget, det blir jo da synlig, mens Ørjan sin del, som gruva under jord, den blir jo da så godt som usynlig. Men vi håper jo at vi likevel får til visning og besøksopplegg under jord, sånn at det mulig å se også det. Anlegget vil ikke bli veldig synlig fra riksveien, fordi det ganske bratt helling ned mot havet, og vi skal senke anlegget inn i terrenget og sprenge oss ned, sånn at det vil bli synlig, men ikke veldig synlig. Fra andre siden av fjorden, hvis du har godt syn, ikke sånn som jeg, har bedre syn enn meg, eller har en kikkert, så vil du også kunne følge med på industriområdet fra andre siden av fjorden. Men det blir relativt pent lagt i terrenget, og jeg tror vi skal få et ganske så lekkert industrianlegg som innbyggerne av Hammerfest og Kvalsund skal kunne være stolt av. Og så var det Kommunen og skole, utdanning. Ja, vi har allerede hatt god dialog. Det har vært litt sånn stormøte her, også med fylket, og med da de utdanningsinstitusjonene som først og fremst i Finnmark. Det jo i Hammerfest det utdanning på prosess, i Kirkenes det på anleggsmaskin. Flere plasser det jo både på mekanisk, elektroautomasjon, og i Alta så det jo også høyere utdanning sammen med universitetet, eller under det arktiske universitetet i Tromsø. Og alle de her har vi hatt ganske god kontakt med, og gitt opplysninger om hvilke fag det som nå kommer med full tyngde. Jeg har vært også foreleser på universitetet for de studentene som var opptatt av det, og vi har vært innom videregående skoler og hilst på og fortalt. Og det kommer vi til å fortsette med, og kanskje gjøre mye mer av. Og så det jo en fordel nå som vi har fått inn yngre personer med Astrid på halve alderen av meg, som nylig utdannet, og som da kan være med ut og fortelle til ungdommer på nesten samme alder om hvilke utdanninger, og hvordan fungerer det i en sånn her type bedrift? Hva skal man satse på? Da var det ikke noen flere spørsmål, så da kan du avrunde møtet både for de som i salen og de som følger oss på nett. Ja, da vil jeg igjen bare si tusen takk til alle dere som både kom og som sitter på skjerm, og de som kanskje titter på oss i etterkant på denne streamen. Og bare gjenta det som vi har sagt. Vi en del av det store universet av alle de tingene som skjer i et samfunn, der vi skal både ha mat på bordet, vi skal ha metaller og mineraler til det hverdagslige behovet, og vi skal også ha, som vi alle vet, så det et veldig stort behov for mer kobber i fremtiden, på grunn av at vi skal gå bort fra fossil energi over til fornybar energi. Og vi skal gå bort fra bruken av fossil brennstoff i transport og så videre, og vi skal elektrifisere mange sektorer. Alle de store, gode ideene for å komme ut av klimakrisen har behov for kobber. Og da det 2 måter å løse det på. Det jo da å forbruke veldig mye mindre og gå tilbake til svunnen tid og med kaldt vann på kjøkkenet og vedfyring. Og det jo ikke så realistisk. Den andre måten å løse det på jo at vi da må ta på oss ansvaret med å stille opp i den dugnaden det å komme fram til et fornybarsamfunn som da ikke ødelegger klima på jorda. Og da tenker jeg at vi som gruvebedrift
Hva kan vi gjøre med det? Jo, vi kan være med oss og bidra med kobber, men det er ikke nok bare kobberet fra Nussir, det må selvfølgelig komme fra flere andre gruver. Men det vi kan gjøre som de fleste andre ikke kan gjøre, det er å bidra med kobber på en måte som verdens gruvebedrifter ennå ikke har sett, altså uten CO2-utslipp og med lavest mulig fotavtrykk og lavest mulig bruk av energi. Og hvis vi gjør det, så gjør vi noe som er bra selvfølgelig både for Hammerfest og for Nussir. Men vi gjør også noe som er bra som et eksempel for andre gruvebedrifter i verden. At de kan da se på oss som et fyrtårn innenfor de temaene. Og da sprer vi den kunnskapen om måten å produsere kobber på. Hvis kobber skulle bli produsert med utslipp av klimagasser, så er man jo på en måte like langt. Da har man jo da sagt at vi må ha mer kobber til fornybar, men kobberet kommer med utslipp, og da er kobberutvinningen en del av problemet. Men vi ønsker jo å være en del av løsningen. Og så må vi jobbe mer med å minimere påvirkninger fra deponering, og se om det er mulig å få laget mer produkter av avgangsmassen. Det er noe som kommer til å løses en gang i fremtiden, men det er som det har vært nevnt, en ganske betydelig utfordring. Vi har ikke tenkt å gi oss på det, og vi skal trykke på der også. Så takk for oss.